Det er i hvert fall bygd nye husstrømmer ved siden av det. Kan du si hvordan huset ser ut? Stort og grått. Og et digert tre der på. Og det er en hus der. Ja, hingsten vi kan se, kanon nummer 6, en utrolig dejlig hest at ride på med en velbalanceret galop og trav. Arbejder vi de under rytter, tager imod små hjælper, så man kan sige generelt en hest, der er sat rigtig godt op, og rytteren, der er kommet med hesten, så jeg synes, man skal give ham en kanon for ridelighed med hesten. Applaus for nummer 6, Lysdal Fernandien. Og tusen takk mot veien. Da det katalog nummer 9, Tobiopic Disney, som har kommet inn i ringen. Tobiopic Disney er etter Tobiopic Hes med Walt Disney som far. Han ble allerede i høsten 2008 kåret til Norges beste treårige gangversings. Og før han i januar da, 2009 ble kåret her på Brunstad. I brekningssesongen 2009 så fikk de 9 hopper. Og etter kåringen tok da det studiet til Ture Hesteng, som vi ser nå, over treningen av Citizen, og han tok blant annet femteplassen i finalen av Stall K's 4-årsløp. Etter det jeg har fått med meg på forskjellige medier, så har også Trude blitt plassert med hingsten Danmark flere ganger den senere tiden. Får vi se hva Nikolai synes om hingsten i dag. Jenter.
Katalog nummer 9. Igen en rigtig, rigtig dejlig hængst at ride på. God ridelighed. En enorm arbejdsgiver. Og i det hele taget arbejder godt i alle sine gangarter. Velbalanceret. Og igen rigtig godt redet op til det her. Og jeg synes også, at denne rytter skal have en kadon for en god eller et godt arbejde. Det var den sidste i den klassen.